Dette er min favorittplass, Dampplassen. Det er ganske utrolig egentlig, for når du kommer inn i Ullevål Haveby, så ser det helt likt ut som det gjorde for 100 år siden. Da Havebyen lå på tegnebrettet, hadde det allerede vært flere tiår med bolignød i hovedstaden. Tanken var å bygge vakre hjem med små hager nær både arbeidsplasser og marka. Og det ble jo en suksess. Det er fortsatt en suksess. Man kunne jo kanskje tro da at dette ble kopiert flere steder, men du finner det bare her. Det ble for dyrt og for arealkrevende. Vel så viktig som husene er arealene mellom dem. Parkene og plassene er viktige deler av det sosiale limet i området. Her møtes beboerne både til hverdags og fest. Alle leilighetene i Havebyen har jo sin egen haveparsell. Fra gammelt av så var ikke gjerdene høyere enn sånn. Tanken bak det var at barna skulle få lov til å løpe fritt rundt. Og det gjør de den dag i dag. Ta deg en tur i helgene eller på ettermiddagen, så løper barna fritt rundt i kvartalene. Det blir en spennende dag i morgen. Nå har jeg jobbet som eiendomsmegler i snart 20 år, og jeg har ennå til gode at noen har tatt penger på å bo her. De flytter ikke så langt da. De flytter ned i gata når de trenger større plass, og så flytter de tilbake igjen når barna har flyttet ut. Jeg slapper av igjen når jeg kommer hit. Jeg er på jobb, men jeg kjenner at jeg senker skuldrene og kommer hjem på en måte. Jeg skjønner at de som flytter hit blir boende her i mange år. Som fembarnsmor så vet jeg også å sette pris på hvor godt det er å vite at barna er trygge når de løper ut og leker, og at man er sikker på at de har noen å leke med. For meg som eiendomsmegler så kjenner jeg nok veldig på det at det er de menneskene som bor her som gjør det så interessant. Fokuset er jo at man, når man kommer hjem, skal få lov til å kose seg i de små hagene sine og bare være sammen. Det er på mange måter litt easy living å bo her. Utvendig vedlikehold trenger du ikke å tenke på. Eiendommen her er på gul liste hos Byantikvaren. Med årene så har også lysten til å bevare Havebyen økt. Det har ikke alltid vært sånn. For noen år siden så solgte jeg en leilighet, og den var uten haveparsell. Den var blitt spilt bort i poker på 50-tallet. Så du det? Det vaka der! Det kryr av fisk her faktisk. Både ørret og laks. Går opp elva her for å gyte. Og hoppe stanga. Nå står vi ved Brekkedammen ved Frysja. Et område som er under stor utvikling. Om Frysja så sier vi gjerne at det er der byen møter marka. Flytter du hit så er det litt ja takk, begge deler. Her har du marka. Toget stopper rett der oppe. Et steinkast unna så har du Teknisk museum. Og Frysja er et område i enorm utvikling. Byen strekker seg oppover her. Området her var det kun næring og industri for få år siden. Nå bygges det kun boliger, og det blir det bare mer og mer av. Bak oss her ligger Nordmarka. Bor du her, så har du ikke bare ett par ski. Og her i Havnabakken så har to OL-mestere i langrenn vokst opp. Byggingen her på Nordberg startet i 1920 og skjøt fart når Sognsvannsbanen kom i 1934. Du er litt konge på haugen. Se på den utsikten da! Det er jo et kick å jobbe som eiendomsmegler. Og for en med mitt konkurranseinstinkt, så er dette drømmejobben. Dette er også et utrolig spennende område å jobbe i. Men jeg tror nok allikevel at hovedgrunnen til at jeg jobber her, er menneskene som bor her, og som jeg har blitt så godt kjent med.